De aller fleste er enige om at kriminelle handlinger og voldelig atferd må møtes med en straffereaksjon fra samfunnets side. Men i møte med unge lovbrytere under myndighetsalder så kan det ikke bare dreie seg om straff. Det må også i stor grad dreie seg om rehabilitering. Det må være et mål å få til gode individuelle oppfølgingsordninger med kontroll og med fokus på endring av uønsket atferd. Det er lettere å snu en uheldig utvikling når tiltakene settes i gang tidlig. Barn og unge som begår alvorlige kriminelle handlinger slik de oppslagene i media som forslagsstillerne viser til, må selvsagt skjermes og tas hånd om slik at det ikke påfører andre stor skade. På dette området har vi en stor utfordring, og jeg vil faktisk påstå at vi har kommet litt til kort og mangler gode nok virkemidler og tilbud. Barnevernet blir kontaktet og kommet inn når en har å gjøre med kriminell ungdom under 18 år. I noen særlig utfordrende og vanskelige tilfeller kommer en ikke utenom straffereaksjon i form av fengsel med varetekt og soning. Og det er ikke heldig for disse ungdommene, for da blir de ofte sittende sammen med eldre og tyngre kriminelle. Ifølge barnevernloven så kan man tvangsplassere barn og unge med alvorlige atferdsvansker i barnevernet. Det er fylkesnemnda for barnevern og sosiale saker som fatter vedtak i disse sakene, jf. barnevernloven. Forslagsstillerne mener at rettssikkerheten til de som blir tvangsplassert mot sin vilje, ikke blir godt nok ivaretatt når det er en fylkesnemnd som avgjør slik plassering. Forslagsstillerne mener at en domstol bør fatte avgjørelser når barn og unge blir tvangsplassert mot eget eller med foresattes samtykke. Komiteen synes at forslagsstillerne har tatt opp en veldig viktig problemstilling og deler forslagsstillernes bekymring når det gjelder tiltak og oppfølging av ungdom som har havnet på skråplanet. Det er en kjensgjerning at det ofte ikke er gode nok forebyggende tiltak når skole, pårørende og nettverk blir bekymret for ungdom som har begynt å endre atferd og som beveger seg i belastede miljøer med rus og kriminalitet. Ungdommer som har startet en kriminell løpebane trenger å bli møtt med tydelighet fra samfunnet, med skikkelig oppfølging og med straffereaksjoner som virker rehabiliterende. Komiteen er også enig om at barn og unge under 18 år ikke bør sone sin straff i ordinære fengsel sammen med eldre domfelte og varetektsinnsatte. En slik påvirkning av eldre og tyngre kriminelle vil kunne forsterke en uheldig utvikling hos ungdommen. Komiteen understreker og viser til at barn og unge med kriminell atferd trenger trygge og faste rammer og et strukturert opplegg som kan hjelpe dem inn på et nytt spor. I den forbindelse vil komiteen vise til prøveprosjekter som allerede er i gang. Det er etablert en ungdomsenhet i Bergen, og det planlegges også en her på Østlandsområdet. Dette er særskilte enheter, fengselsenheter, underlagt kriminalomsorgen. Disse enhetene er for ungdom mellom 15 og 18 år, og skal kunne ta imot ungdom fra hele landet. Det skal være tilbud både for varetektsinnsatte og til domssonere. Enhetene skal i sin utforming være tilnærmet lik en bolig uten fengselspreg, og det skal legges til rette sånn at familie og pårørende kan ha kontakt med sine barn. Kravet til sikkerhet og gruppens særskilte behov skal ivaretas gjennom en kombinasjon av bygnings- og bemanningsmessige tiltak. Når det gjelder bemanningen, så er halvparten av personalet fengselsfaglig bakgrunn. De resterende har bakgrunn innen miljøterapi, pedagogikk og psykiatri. Komiteens flertall, medlemmene fra Arbeiderpartiet, Høyre, SV og Senterpartiet, mener at alternative reaksjonsform til fengsel må benyttes så langt dette er mulig, slik at fengsel kun benyttes når alle andre alternativer er vurdert. Norge er forpliktet av FNs barnekonvensjon, som påpeker at fengsling av barn bare skal kunne benyttes som en siste utvei og på et kortest mulig tidsrom. Noen ganger må en dessverre likevel gå til det drastiske skritt å gjennomføre en frihetsberøvende reaksjon, også overfor barn av hensyn til samfunnsvern. Dette er de tilfeller der barn og unge har begått særlig alvorlige eller gjentatte lovbrudd. Komiteens flertall vil også påpeke at regjeringen har varslet at den vil komme med en lovproposisjon med en meldingsdel som skal være ferdigstilt denne våren, som skal omhandle en helhetlig bekjempelse av barne- og ungdomskriminalitet. Komiteens flertall støtter ikke forslagsstillernes punkt 1, hvor de ber regjeringen om å fremme en sak for Stortinget om endring av praksis for plassering av barn i barnevernet, der slike avgjørelser blir tatt av en domstol i stedet for fylkesnemnda. Flertallet i komiteen er av den oppfatning at det er å gå for detaljert inn i fagfeltets område. Flertallet mener at det å erstatte en fylkesnemndsbehandling med en domstolsbehandling krever en grundigere faglig vurdering og utredning. Komiteens medlem fra Høyre støtter intensjonen i forslaget fra forslagsstillerne, og viser til manglende tilbud til ungdom som begår gjentatte kriminelle handlinger, og den maktesløse situasjonen barnevernet noen ganger er i når det gjelder håndteringen av en del yngre lovbrytere med stor volds- og kriminalproblematikk. Jeg tar opp forslag fra Høyre om at det fremmes en sak for Stortinget med nødvendige lovendringer som ivaretar en bedre oppfølging av ungdom som har startet en kriminell løpebane.